I dag så vil jeg prate om et kjekt produkt som heter Nevelost Grab Bag. Nevelost Grab Bag, det er rett og slett en vanlig bag, veske, beregnet på jegere. Det her er en ganske romslig løsning med mange lommer, spesiallaget for spesielle funksjoner, og merket for det. Fort om selve produktet. Nevelost, det er et svensk merke, eget av Norma. Og de har egentlig spesialisert seg på å lage jaktutstyr med sterk oransje farge, slik at det ikke er så lett å miste det ute i naturen. Det produktet her er ikke noe du tar med deg ut i naturen, men det er et veldig praktisk produkt når du skal organisere jaktutstyret ditt og organisere jaktdagen din. Nevelost hentet inspirasjonen sin fra sportsfiske, og sportsfiskerne har jo vanvittig masse utstyr vanligvis, og har det som ofte så organisert i bager. Og det er egentlig det samme med konseptet jeg finner igjen i den bagen her. Her har du da en bag med mange lommer, og mange kjekke funksjoner. De fleste lommene er merket med hva den egentlig tenkte å skulle inneholde. For eksempel her er det en lomme for store søppelsekker. Her er det en lomme for lange antenner, og så videre og så videre. Ser vi på utsida, så har vi her en lomme som jeg har en drikkeflaske. Jeg har da spart på disse gamle drikkeflaskene av hardplast, som er uslitelige. Så sånn vi har det der. Her er også plass til i hvert fall en sånn flaske te. Her er en egen lomme for øreklokker, slik at jeg vet hvor jeg har lommen til enhver tid. Her er en egen lomme for jaktradioer, så har jeg begge mine jaktradioer oppi. Her har jeg en egen lomme for ammunisjon. Nå er jeg ikke ute på jakt i dag. Jeg har ødelagt kneet mitt etter forrige jakttur, så jeg må ta det litt ro. Så jeg har ikke gått ut i sånn jaktammunisjon med meg, men det får plass for det her. Her er det en åpen lomme som du kan ha forskjellige ting i. Jeg har solbriller og en ekstra lommetiv oppi den. Så har vi her en lomme for sluttstykket, og en annen sånn samlelomme her, og den har jeg valgt å ha handsker i til slakting. Tidligere så kan du også sette visitkort eller en liten papirlapp inn der med navnet ditt på, slik at det er ingen tid noen som eier denne bagen. Ellers er det rundt, på begge på sidene her, så er det sånn molly-system. Og da betyr det at du kan feste utstyr som er egnet til det. På greiene her har jeg blant annet en lommelykt fra LED-leser som kan feste på molly. Jeg har to morakniver, en som er med et eget molly-festesystem, og en som jeg bare har festet innenfor. Kjekke kniver til å ha, ekstra kniver til å ha når du skal drive på med slakting, for eksempel. Og på motsatt side så har jeg festet Astrodon samt forskjellige andre festeløsninger for Astrodon, i stedet for hvis jeg ikke ønsker å bruke det systemet der. Sekken har en stor bærereim som to mindre reimer for å bære, som kan feste sammen og bære slik. Det er solide villåser rundt. Og du kan åpne hele greien her. Jo, det glemte jeg å si, men her har du også ting du kan feste som ikke passer opp her. For eksempel det kan være skytestokker eller T-sparans. Du kan feste her. To sånne løkker. Oppi her så har du da, på innsida så har du også rommer, en dedikert for førstehjelpsutstyr. En sånn, mer eller mindre sånn dedikert for
skrivesaker, papirer og den slags. Penner og slik. Og en annen lomme med glidelås. Her har jeg da blant annet lokkeutstyr og sånt oppi. Her er det mulighet for å feste ring. Nei, ring, sier jeg. Feste nøkler for å gå i en sånn faks som det der. Se på selve systemet oppi her, så er det basert på skillevegger festet med borrelås. Så nå kan du egentlig jonglere som du vil med. I tillegg så følger det med en sånn en fiskeslukeboks oppi her. Der du altså da har veldig mange små rom som du kan putte småting oppi som kanskje ikke så lett å finne ut hva du hører hjemme ellers. Her har jeg da for eksempel et par bryner, litt ekstra kabler til GPS, fyrstikker og lighter, batterimåler, batterier, ekstra sageblad faktisk til min Leatherman Surge, ekstra batterier til kikkertsikte, litt post-it-lapper, karabinkrok, en gammel 50-øring som er kjekt å bruke til å skruve opp på kikkertsikte og det slags. Et par små rommekniver, ja, en litt større og en vesentlig mindre, og en sånn fingerslaktesak som jeg fikk for et par år siden. Nei, et par år siden, sikkert 10 år siden. Nok om det. Sånne småting, veldig kjekt å organisere i sånne sluttbokser egentlig. Reiser du i sportsbutikken så er de kanskje litt dyre, men reiser du på for eksempel Biltema så koster de kanskje 30 kroner. Det er sånn bokset her. Den her følger jo med bagen, men dette er veldig god løsning ellers. Jeg har det for så vidt samme greiene i bilen, organisert på samme måten. Veldig praktisk løsning. Oppi innholdet i selve bagen, det kan du jo da organisere liksom det mest naturlige for deg. Jeg har bikkjesaker, jeg har litt sånn liksom bøffer, handsker og litt sånn ekstra synlige luver. I tilfelle du har en jaktkompis med som ikke har tenkt å ta med det, kan du eventuelt låne bort det. Jeg har jo da astrobåndet, litt ekstra type lys, forskjellige typer hullykter, litt gaffa, fyrsting, ekstra gass til primus, kikkersikte, masse taug, noe kjekt å ha til slakting. Jeg har slaktekroker med. Jeg har sånn rull med papir. Den her ser ikke så jævlig hygienisk ut nå, for den har kommet litt mye blod på etter sist gang jeg slakta. Våpenpussutstyr. Sånn har jeg valgt å organisere min grab bag. Det finnes jo selvfølgelig utallige andre måter å organisere det på. Poenget med dette her er det at du kan ha det jaktutstyret du vet du har tenkt å bruke i en sånn bag. Ha den fast stasjonert i bilen under jakta. Og så har du bare puttet det du trenger til hver dag i den aktuelle sekken. Jeg har ofte med meg flere forskjellige sekker ut på jakt, avhengig av hvilken type jakt jeg skal utføre. Skal jeg gå på drivjakt, så er det kanskje en lett enkel sekk. Skal jeg sitte på post, så har jeg kanskje en sittesekk. Skal jeg på et kortdrev, så har jeg kanskje bare en sånn rumpetaske, eller tilsvarende enkel liten sekk. Så da bare har jeg alt sammen i utgangspunktet oppi bagen, og plukker jeg ut det jeg skal ha, og putter det i sekken, og da legger det tilbake etterpå. Så på den måten så har jeg da en fin organisering på utstyret, og jeg kan da i stedet for å ha ting slengende og noe, for det er masse utstyr her som du ikke har med ut i felt uansett, men det er greit å ha tilgjengelig under jakta. Slik du slipper å kjøre hjem for å ordne og fikse ting. Og på den måten så har du lett tilgjengelig, har det bare bak i bilen, fint organisert, ligger ikke slenger rundt omkring i et baksete eller i en
bag eller hva som helst ellers som litt sånn uorganisert. Her det nok så organisert. Veldig enkelt og greit å vite hva du har det. Og jeg har egentlig så har alt jaktestyret mitt, ikke alt, men i hvert fall jaktestyret mitt som jeg synes naturlig å bruke sånn på mer daglig basis. Det har jeg da organisert i denne bagen her, og det stender i denne bagen her hele året. Så det sånn jeg bruker den grabbagen, og jeg synes den hjertelig fin på akkurat det området der. Nevelost har den bagen her finnes i 2 størrelser, en liten og en stor. Dette den store, og den kommer først. Senere kommer meg en som litt mindre. Og du kan selv velge noe sånn størrelse som passer deg. I tillegg så har de også en bag for å ha med på reiser. Jeg bruker den bagen til å ha med ekstra klær og sånt ut, slik at jeg har tørt skift tilgjengelig når jeg da ute på jakt. I tillegg så har de også i samme systemet så har de også en riflebag med masse ekstra lommer som jeg også har, som jeg også veldig fornøyd med. Veldig praktisk å ha med seg når du skal på skytterbanen, og da har du alt sammen i den bagen, rett og slett. Eller i futteralet, det kanskje bedre sagt. Anbefaler sterkt.